In idot. In I do it. This concept var et eller annet, men jeg fikk ikke lest det. Jeg liker litt launchpadden. Jeg skulle ønske bare at de var litt sterkere. Ja, men da flyr du. Jeg ble nettopp kicka for flying, jeg, vet du. Ja, men det er jo punchbow. Det er på gamerulett. Hva sto, er du. Hva sto det på rødt tekst? Jeg vet ikke. Det sto noe etter da. Jeg vet ikke. Jeg vil lage merke til en gang. Hvor er du? Du er nede. Er det ikke det? Nei. Jo, du er det. Du gjemmer deg et eller annet sted. Hvor er du da? Jeg er nede, jeg er i midten, jeg bare venter på deg. Er du det? Ja, ellers prøver jeg å lete etter deg. Ok. Nei, jo, der er du. Hei på deg, Dennis. Oi, hva skjedde der? Hallo. Ha det. Tusen takk. Jeg liker ikke blood splatter. Jeg har nesten lyst til å bytte tilbake til Optifine. Jeg lagger skikkelig. Ja, jeg lurer på om jeg skal bytte tilbake til Optifine. Du har jo Optifine på den der. På den pakken. Ja, men det blir ikke optimalisert da. Jo. Packen bruker opp. Nei! Jo! Nei! Jo! Hallo, Andréen. Jeg tror ikke han dreper meg hvis du vil. Og han skal leke try her, da. Der. Oi, sant. Jeg er disconnected. Nei! Du er logget på med Optifine. Skal jeg si hvorfor dette ikke er Optifine, Dennis? Hvorfor det? Fordi det er forged, din skada ballaball! Har du lest rett over det? Eller rett under, er du litt usikker? Mot fordi Grete B, 1.12.2, forged. Ja, men om du tar og... Kan du være så snill og bare åpne det, og så kan du lese om det står Optifine på det. Forged. Ja, jeg launch det. Åpne det. Ta på det skjerm. Sånn, ja. Og så launcher du. Hvorfor det? Vent da. Se her. Jeg tar på det skjerm for deg. Ok, jeg launcher. Se her, Robin. Oi, sånn. Hva står der? Ja, men det står New Forge version available. Ja, det står der. By Forge. Optifine, Optifine. God Optifine. Oh, wow. Jeg liker ikke den hødden. Jeg bruker den heller til Kalmar. Hvorfor er ikke du her da, Dennis? Dennis? Ja. Hvorfor er du ikke her? Ja, det er ikke viktig. Java.net Socket Exception Network is unreachable. Dennis! Hvorfor er det ikke på punchbow? Vet du hvorfor? Hvorfor? Nei! Hvorfor vet du ikke? Hva er det du har gjort nå? Ja, da må du kanskje se på Discord, da. Ja, jeg ser på Discord. Vet du hva jeg ser der? Hva da? Nå så du det. Det ser jeg. Gå inn i chatten. You are temporarily... Hvorfor det? Fast logging. Fordi at jeg skulle ta og vise det der til deg.